Hjertelig takk. Da det samfunnsbedriftene. Vær så god. Tusen takk. Mitt navn Barbro Nås. Jeg assisterende direktør i samfunnsbedriftene, som den ledende arbeidsgiver og interesseorganisasjonen for kommunale selskaper. Våre 570 medlemmer har samfunnskritiske oppgaver innenfor avfall, energi, havn, brann og redning og en rekke andre bransjer. Heldigvis så arbeidsledigheten betydelig redusert siden i fjor. Men det har en bakside, og som dere også var inne på, bare siden i fjor det blitt mye mer krevende for våre medlemmer, i likhet med store deler av norsk arbeidsliv, å få tak i nok arbeidskraft med riktig kompetanse. Vi frykter at dette vil gi mindre innovasjon og omstilling, og er opptatt av at vi må ta i bruk all tilgjengelig arbeidskraft for å sikre at vi også fremover kan levere gode, moderne tjenester til innbyggere og næringsliv. Og da tiltak som eldre arbeidstakere bør oppfordres til å utsette pensjonering, deltid må erstattes med heltid der det mulig, personer med nedsatt funksjonsevne bør få muligheten til å bruke sin restarbeidsevne og ta del i arbeidslivet. Og med en så stor etterspørsel etter arbeidskraft som det i dag, så det også rom for å inkludere så mange som mulig av de som står helt utenfor arbeidslivet. Samfunnsbedriftene mener det riktig å satse på tiltak som særlig kan få unge som står utenfor inn i arbeidslivet. Og mener derfor det bra at regjeringen til tross for en veldig vanskelig økonomisk situasjon har funnet rom for å bruke 175 millioner kroner på tidlig innsats og tett oppfølging for å hjelpe ungdommer å fullføre utdannelsen og komme inn i ordinært arbeid, denne såkalte ungdomsgarantien. Og vi støtter også forslaget om forsøk med arbeidsorientert uføretrygd for nye unge uføre. Vi reagerer likevel på at bevilgningen for en av de aller svakeste gruppene, altså disse tiltaksplassene for arbeidstakere i varig tilrettelagt arbeid, ikke øker, til tross for at arbeids- og velferdsdirektoratet sine egne anslag viser behov for mellom 900 til hele 1900 nye plasser årlig frem til 2025. Og uansett hvilket anslag som en fester størst lit til, så avdekker dette at det er store udekket behov i forhold til hvor mange som i dag får plass i ordningen. Vi synes det rimer dårlig med innledningen i budsjettproposisjonen som sier at regjeringen legger arbeidslinja til grunn i arbeids- og velferdspolitikken, og alle som kan og vil jobbe skal få mulighet til det. Så samfunnsbedriftene oppfordrer derfor komiteen til å øke bevilgningen til VTA-tiltakene med minst 900 nye plasser. Vi forventer også at tiltaksnivået for arbeidsforberedende trening styrkes som foreslått. Takk.